Hjertelig velkommen tilbake alle sammen, mitt navn Norvin, og det lørdag, og vi tilbake med Outlast. Jeg har et skudd av lyset, det hvor mange klokker er egentlig forresten? Ja, klokka snart 1:30. Klokka så rund, for å si sånn. Men uansett, yes, vi tilbake på Outlast. Det var han der gale rumpemann her som tok oss siste gang. Hva som kommer til å skje på sånn her, det er egentlig jeg ganske spent på. Please Gud, si at vi ikke skal dit over. Kan vi hoppe over her, kanskje? Det kan vi ikke, det vil si at vi må over en hit. Ok. Skal vi opp eller ned? Vi skal... opp? Kanskje? Kanskje vi skal det? Vi skal nedover. Ok, vi skal enda nedover. Hvorfor skal vi ned? Hvorfor kan ikke vi dra opp? Hvorfor kan ikke vi bare finne veien tilbake? Hvor den utveien var, så blir vi ferdig med det spillet her. For det her er skummelt. Det her er ikke artig, egentlig. Det her, eller det gjør selvfølgelig dritartig, men det er jo skummelt spillet, herregud. Fikk jo noen rykter om at det var kåret til verdens skummeleste spill, og det forstår jeg godt, for å si det sånn, ass. Her er batteriet, det kan jeg ta opp. Gud, det å si. Altså, en ting jeg ikke håper på at det kommer til å komme, eller en ting jeg håper på at det ikke kommer, er en eller annen person, sånn at vi må springe langt, eller springe, for at jeg... Hvorfor står den der? Hvorfor står den der? Finn Fader Martin outside. Hvorfor kan du ikke bare åpne døra da? Fader Martin. Hvorfor kan du ikke bare åpne døra? Så slipper jeg å gå rundt her på tusklusker rundt hit. Her er dassen. Aha, den brenner. Åh, her er det garderoba. Nei. Her er det lokker som kan gjemme seg. Selvfølgelig er det det. Og hvorfor tror du det er det? Jo, på grunn av at vi må sikkert springe tilbake her, for at det er en person som kommer og skal ta meg. Garantert, ass. Vi ser om jeg har funnet dokument også. Herlig. Hvorfor skal jeg aldri lese noen dokument? Det er at de skriver så insidious mye. Derfor orker ikke jeg lese dokumentene. De skal jo skrive en roman hver eneste gang, vet du. Om det er så mye å lese, så det orker ikke jeg. Ja da. Ja da. Oi, dæven. Steik, jeg må ikke kjenne noe her, altså. Yes, her er et rom for meg selv. Bøtte godt, jeg. Her er batteri også, jeg vet ikke. Ok, uff, jeg bare kjenner hjertet dunke, ass. Jeg bare kjenner hjertet dunke. Rett og slett. Må vi hoppe, kanskje? Nei. Vi skal kanskje ikke heller, vi skal opp hit, skal vi. Sånn her kan vi komme oss opp. Men her ser det som om gassajernen, noe ser det som om, ja. Eller brent, noe man tror. Ja, greit. Vi vet at fingrene dine er kuttet av, men ok. Du har mått... Jeg skjønner, kompis. Turn on the sprinkler system to execute the fire. Ok, jeg skjønner, kompis. Jeg støtter. Jeg er en sånn støttespiller. Hva er dette? Jeg støtter, kompis. Jeg støtter. Ok, nå må vi under her da. Skal vi se? Hvor klarer vi? Det klarer vi, vet du. Nå må vi under hit. Her da. You must first turn on the two walls. Det er ikke noe vann i systemet, hva slags? Å nei, også er det lokker her. Også er det lokker her, hva tror du kommer til å skje nå? Hæ? Er ikke dum? Det kan diskuteres da, men... Se der. Tror du kommer til å skje nå? Fem nå, selvfølgelig. Hva sa jeg? Jeg er ikke dum.
Jeg visste at det var noen her. Selvfølgelig kommer det en person hit. Selvfølgelig, altså, det jo ikke noe... Den plasser jo ikke et lokker, et liksom et skap her hvis det ikke skal komme folk, liksom. Får bare håpe på at den ikke her. Der var den her samlingen. Var det han? Det var han, vet du. Men han så ut meg, vet du. Det gjorde han ikke, vet du. Jeg er som Spider-Man og sånn. Han ser ikke meg, vet du. I'm invincible, wow. I'm invincible. Der er han. Ok. Vi skulle tydeligvis ikke vende deg. Vi skulle til baths. Eller liksom bad, da. Skal vi hit, da? Det er jo sånne ting vi kan komme oss gjennom her. Så lenge vi slipper noen her, så er jeg egentlig ganske happy. Hva i svarteste? Ikke lukke den der hardt. Du kommer sikkert å jumpscare meg. Stryk den på magen da. Går helt fint, bare stryk den på magen. Å, for søren, var det lurt, eller? Var det lurt? Var det lurt å skru på den der, eller? No complaining now. We have to wash every little part. Galinga. Det her galt. Gå da nå. Bare gå. Nå har ingenting her å gjøre. Nå har ikke noe her å gjøre. Ok, du går ved den der. Det er med vi skulle, men den er grei. Vi skal prøve å følge etter denne fyren her nå. Skal vi gjøre. Hvis det ikke snur seg nå! Hvis den ikke snur seg. Å, herregud. Ja, det er greit, jeg. Det er greit, jeg, kompis. Hasta la vista. Tror jeg kameraet her må få en oppgradering også. Bare gå nå, kompis. Bare gå. Å, herregud. Jeg hadde jo aldri tydelig at den skulle snu i seg, da. Eller stopp deg med andre ord, da. Hvis den ikke går inn dit. Ok, han gikk inn dit, ok. Men da kan vi springe hit, kanskje vi da? Forstår vi her nå? Og venter og sjekker hvordan den går. Så går den garantert hitover, siden spillet sikkert gjort sånn at han går hitover. Hvor er direksjonen hvor jeg er? Ok, han går tilbake. Ok. Eller kommer den til å gå veien der? Ikke smell igjen døra. Offisøren, slutt å smell igjen døra, din hest. Offisøren. Nei. Nei. Kompis. Kompis. Ikke gjør noe, vær snill. Nå, please. Finn Fader Martin. Det er så jeg klar. Ok, så nå må vi outside. Med andre ord må vi. Nå ble vi også ganske bløte, tror jeg. Rett og slett. Skal vi se hvor vi er før oss igjen da. Var det her det brant? Ja, var det brant. Det her er den slukka. Garantert. Og vi skal sikre... Satan! Åh.
Ok. Ok. Det der var bare dårlig gjort av han. Det var veldig rart. Åh, herregud. 22 minutter råd. Det har gått 12 minutter over tida, som egentlig skal egentlig sette en limit på 10 minutter på ham her, så vi får spilt ham i god og fin tid. Wow, det der var virkelig unødvendig å gjøre også. Det der var virkelig unødvendig å gjøre. Tusen takk for å så på episoden her. Beklager for at det ikke kom ut zonen i går, men det kommer på mandagen, så no worries. Tusen takk igjen. Veldig takknemlig ja, for du som ser på episoden her. Så du får klikke en like, du så får du kommenter, og så får du ha en fantastisk dag videre. Du får abonner, og så får du være den personen du er nå. Og så får du ha en fantastisk dag også. Du får en fantastisk dag. Du får det altså. Samtidig, tusen takk. Ha det bra. Jeg skal ikke pushe deg med noe sånt.